Alt er jo bare så mye hyggeligere utendørs. Så i dag tenkte jeg å vaske håret her ute i hagen min. Bruke Rasol-leire, som er fra Atlasbergen i Marokko. Det er en type leire som ser sånn ut. Det er som en type hårmaske. Så jeg bruker litt sånn leire. Sammen med litt rosevann. Roser er utrolig bra for huden og for håret. Jeg vasker gjerne huden, spesielt i ansiktet, med rosevann også. Så nå skal vi lage en hårinnpakning. Gnir det inn skikkelig. Allting i håret og hodebunnen. Så, håret mitt har fått være fullt av leire og roser en liten stund nå. Så hva gjør jeg da? Jo, te. Kamillete. Kamille er utrolig bra for betennelse og kløe. Og jeg elsker å bruke kamille på nesten absolutt alt. Så det jeg gjør, jeg tar og skyller ut hårinnpakningen min med litt avkjølt kamillete. Ja. Og så til slutt. Så kan vi faktisk også bruke sjampo. Hjemmelaget såpe. Sjampoen min er veldig enkel å bruke. Jeg har på litt vann på sjampoen først. Får den å skumme litt. Og dette skummet er hva jeg bruker i håret. Laget på rosmarin, ingefær, jojobaolje og arganolje, som er ekstremt bra for håret og hodebunnen. Fordi at disse oljene er veldig like hudens naturlige sebum. Og imiterer altså de naturlige oljene som egentlig skal være til stede i håret og hodebunnen din. Jeg bruker gjerne lunkavann eller kaldt vann i håret mitt, fordi når håret blir utsatt for hett vann, så vil alle skjellene i hårstråene åpne seg omtrent som på en kongle, og da vil håret bli mer skjørt og mer utsatt for å brekke. Så er det også lurt å vente med å kjemme håret til det har blitt helt tørt. Selvfølgelig bruker jeg hårolje. Jeg elsker håroljen min på grunn av de problemene jeg hadde med håret og med hodebunnen. Det dufter herlig av rosmarin og ingefær. Min foretrukne måte å ta vare på håret er å børste det med svinehårsbørste. Veldig små fine hår som rensker håret. Dette gjør faktisk at jeg kan bruke mye mindre sjampo og andre produkter på håret mitt. Og det har vært ekstremt bra for min hodebunn. Og så selvfølgelig beskyttende hårstiler som fletter. Fletter er jo så enkle å gjøre. Og det finnes så mange varianter. Når du har håret flettet, så vil det ikke bli skittent, fordi det flyr ikke fritt, blandt med alt støv. Og dine hårstrå vil også være beskyttet fra ulike former for ytre påvirkning, som kan brekke dem
og gjøre så at håret blir slitt fortere. Det er så fint det ble. Jeg håper at du har hatt nytte av videoen min, og at du nyter av resten av sommeren.